Det kaller vi for tredelingsprinsippet. Og den er veldig enkel. Det er som et menneske, når du står, så har du en fot. Du kommer ned på bakken. Så reiser du deg, du eser jo ikke ut, vel, noen kanskje, men altså de fleste av oss har en stor og sterk vertikal stigning. Det er det første vi ser på kroppen, den reiser seg oppover, og så har vi et hode på toppen. Dette danner et indre bilde av hva et individ, et menneske er. Det overføres til bygningene, gir gjenkjennelse i bygningene. Selv om vi ikke tenker på det, så er det det som gjør at vi sier «Dette liker jeg», fordi du kjenner det igjen. Og det avprentes i en bygningsfasade som denne ved at du har en sokkeletasje i en helt egen farve, som dere ser, som da kommer ned på bakken. Den sokkeletasjen viser til funksjoner i første etasje, som er butikker. Det er en egen funksjon, og den er åpnet med søyler hele veien, så folk, på en måte det åpnes for folk på alle kanter fra fortauet, et eget fortausrom. De som er inne identifiserer seg med en egen arkitektur. For dette er jo da en blokk som da først og fremst skal være et uttrykk for de som er i blokken, samtidig som det skal være en del av en tett gateflukt. Det som er det sterkeste er jo karnappet i midten, som er som et eget hus midt på den blokken, som avsluttes med en balkong øverst, som samtidig med et bånd der øverst sier at det er et hus helt øverst som ligger oppå dette her, som er med tak og gesims hode og avslutningen på bygningen. Så kan man spørre, hva skal man med det karnappet? Hva er det vitsen? Jo, det er igjen inne som kommer ut. Det er ikke, du er ikke bak en rett vegg, men du får lov til å komme ut for å se til høyre, til venstre i gaterommet. Du er en del av gaterommet, og du får solen inn. Samtidig som i dette tilfellet alt er strengt symmetrisk for å avslutte variasjonene i fasadene til høyre og til venstre. Og dermed har man tredelingen.